Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er det fredag. Vi er endelig tilbake med enda mer zone på kanalen, og det er fantastisk. Jeg har nå brukt nesten 3 minutter, nesten 4 minutter faktisk, og på å finne en skeletten. For at det er, you may not rest now, there are monsters nearby. Så jeg finner rett og slett ikke, vet du, jeg er helt, vet du, jeg har ingen anelse på hvor den skeletten er. Så jeg vet egentlig ikke. Så det første jeg gjorde når jeg logget inn på zone i dag, det var å egentlig ta en titt ut når jeg logget inn på. Og som dere sikkert ser, så har det kommet snø her. Det har kommet opp juletre. Jeg tror faktisk det har kommet opp et nytt juletre. Det er masse snø faktisk også. Det er også et nytt juletre. Og så var det noe borti der også. En eller annen passen. Vi skal gå på til å sjekke. Men først av alt, i dag så skal jeg gjøre noe artig. Eller, noe artig. Vi skal ta oss og rename våre tre haster som står utover her. Vi skal rename dem til et navn. Vent da, hør nå. En hund her, kanskje? Oi. Dæven, hørte du ikke det? Shit, der eksplørte noe, eller hva? Der eksplørte noe. Men hvor eksplørte den? Hæ? Hvor eksplørte den? Nei, jeg har ingen anelse. De tre assene her, de her skal selvfølgelig få sin egen navn. Så det var egentlig noe ting som jeg fant på litt i slengen. Noe som jeg bare kom på. Det her er gullassen. Her er diamantassen, gullassen, og så har vi hjernehassen. Så her blir da fjumpen, dumpen og pumpen. Det er da tre artige hestenavn som jeg fant på. Som helt sånn tilfellig. Så ja, da har vi i alle fall nye hestenavn. Skal vi se, der var det. Skal vi utfordre den her, vi gjør det. Kommer da. Nå ser jeg på deg, kom igjen. Oi, dæven. Oh, steke. Oh lord. Kom igjen, nå tar vi inn. Jeg tok inn, herlig. De har også satt opp iglo på serveren nå. Det synes jeg er dritstille de har gjort. Skal vi se noe snømann, hva er det her for noe? Snømann, pumpkinfigur. De har satt opp iglo her, så det er dritstille. Det kom opp to juletrær kom opp. Det er supert, kanskje vi begynner å forberede julevideo veldig snart. Det kan godt være veldig lurt det. Så de har fått, de er så skikkelig sånn into Christmas som er. Veldig glad i Christmas, ok. Men så skal vi skjønne, hvor er anvilt det vi skapte den? Der er der. Den her skal hette Fjumpen. Og så har vi Dumpen. Og så har vi Pumpen. Da har vi Fjumpen, Dumpen og Pumpen. Stilig. Stille, da har vi tre hestenavn, og vi har tre hestenavn, folkens. Sweet, Fjumpen, Dumpen og Pumpen. Ok, skal vi se her nå. Nå må jeg gjøre om her tre spruce planks. Det skal i alle fall sånn her. Jeg vet ikke hvor høy opp jeg trenger dem. Men jeg skal i alle fall så høy. Der, og så skal de møtes med at en blokk er der. Da er den veggen alle får opp. Det er supert. Da får vi fortsette å sette opp mer vegger. Pass på så ikke treffer veggen nå. Hvordan skal vi ha 2, 3, 4, 5? Vi må ha, for dette er midtpunktet. Det vil si at vi må ha veggen bort hit. Vi må ha enda mer spruce wood. Jeg har egentlig ingen anelse på hvor mange vi trenger. Altså, jeg tror ikke jeg trenger mer enn liksom det som er allerede der. Jeg tror faktisk jeg har den alt for høyere oppå, når jeg tenker meg om. For det blir for svært, skjønner dere. Det blir for svært. Der, sånn. Og så hopper vi bare opp hit. Eller hopper ned hit. Hvor vi setter opp et glassvindu her, og et glassvindu der. Det blir sånn. Og sånn. Plassert den her feil. Og så blir det trapdoors som blir satt opp her. Altså, det er ganske basic. Ganske likt som det der, egentlig. Så dere ser jo egentlig designet her også. Fra herifra. Så da blir det jo egentlig, hvis dere bare ser her, så blir det basically satt opp rett over. Så det er litt mer komplisert enn det. Men det som kan jo bli komplisert,
det her, skjønner dere. For at det her blir feil. Det blir heller en stair over her. Hvis jeg bare får være så snill og bare thank you. Og sånn, da gjør jeg feil, da plasser jeg feil. Det låter jeg feil, vet du. Sånn som det her. Der, der, og så, nei, shit. Vi plasserer jeg feil da. Der, sånn, og da har vi i hvert fall laget den plassen her. Det gikk veldig fort. Sånn. Der. Og der. Da er vi faktisk ferdig med veggen der. Det gjelder så på taket, og så gjelder så på taket her også. Så vi er egentlig ganske... Men her er vi i hvert fall ferdig med, da. Veldig mange synes at jeg skal lage et under... Nei, hva heter det? Undergrunnshus. At det på en måte går ned i bakken. Her er den plassen at det blir på en måte at... Det skal være på en måte sånn secret lab da, eller sånn hemmelig laboratorium som egentlig har tenkt på en eller annen plass borti nedi der. Hvis noen av dere har sett Etho, så har den i hvert fall, det skjer som en helt vanlig verden. Det skjer som helt vanlig. Og helt til du går inn i en cave, hvor plutselig du finner bare en liten glippe, så glapper du rett ned, og da er du inne i, da er du rett og slett inne i en heaven. Helt og slett, da er du inne i svær verden. Som er unfattelig bra design da. Kan vi se her nå når vi setter opp alle dem her. Tenk at vi har stairs over over de her glassene. Det blir det, ja det blir det vet du. For da har vi muligheten til å gjøre så mye andre ting. Så mye annet fett etterpå. Der, sånn. Oi. Og da er vi egentlig ferdig med alle dekorasjonene. Bortsett fra at vi trenger å dekorere her. Nå har jeg selvfølgelig ikke nok. Selvfølgelig dra inn tilbake til huset igjen som jeg hentet. Men det er slett sikkert en dum idé å lage, eller for en undergrunnsbase under her. Problemet er det at det spørs hvilken direksjon jeg graver meg. For plutselig kan jeg komme på ting, og plutselig kan jeg ikke komme på ting. Og så kan det være til å ødelegge. You name it. Det kan være til å bli litt skeptisk. Men da blir egentlig mitt spørsmål på hva ting skal bli inn her. For det her er jo liksom, det her er jo midten av spawnet. Eller det her midten av zonen, hvor alle sammen startet med. Det stod liksom på haugen rett bakom her, og bare sier velkommen til zone 2 av zonen. Det var det her skjedde. Så, jeg har hørt noen rykter, eller dere sier i alle fall at det er en fredagplass. Det har jeg ikke hørt noe om. Det kan godt være at det er det. Det kan godt hende. Jeg vet faktisk ikke selv, og det tror jeg faktisk jeg må spørre Tru som må. Om det er da en fredagplass, siden at det der var da sesongstarten. Men jeg vet ikke, det må jeg spørre. Jeg må spørre om ting, jeg må spørre ganske masse for å gjøre ting egentlig på zonen, det synes jeg er litt sånn snart. Men man må jo ha regler, må man da. Har ikke man regler, så går jeg ikke annet og bo i et felles samfunn. Men ja, se her vet du. Da vet du, jeg kan gjøre egentlig en liten... Skal vi gjøre sånn her kanskje? Skal vi gjøre sånn her? Nei vet du, jeg tror ikke jeg bare skiter, jeg bare driter. Sånn, der. Da helst jeg å sette på tak her, og tak der, og så clay bortover der. Alright, så da held jeg på med den siste veggen. Oi, sånn. Oi. Da held jeg på med den siste veggen, eller det siste taket, før vi så skal begynne på å gå videre til å lage det taket da. Det grønne fantastiske taket vårt. Skal vi se her nå. Bare få fullført det her. Altså, det tar litt tid å lage et ganske kult hus egentlig. Det har jeg funnet ut. Det tar litt tid, det tar egentlig veldig mange timer. I alle fall, jeg er ikke en person som kan sette opp et veldig fint hus på en veldig kort tid. Det er jeg ikke person til. Jeg må bruke tid på å lage et hus, finne ut hva som passer og hva som ikke passer. Så må jeg sette opp, hva vi ser. Linker dem her, så går sola ned også her. Perfekt, det var nydelig egentlig. Der, oi, shit. Oi, dæven, vi er på døve vi. Kanskje vi må spise litt mat først. Det tror jeg nok er lurt. Det tror jeg nok er veldig lurt. Men jeg lurer på en liten ting. Om vi gjorde den designen som er på andre siden, for det husker ikke jeg. Vi har fått satt opp veggene nå. Det er stilige. Noe skjer. Det tar form, altså. Det tar form, så det synes jeg er dritlent. Vet du hva jeg har lyst til å gjøre? Vet du hva? Vet du, jeg har dritlyst til å prøve noe. Jeg har lyst til å prøve å sette opp her sånn. Sånn. At det går innover sånn. Det har vært kult da. Det har vært stille. Det er lyst til å prøve. Det er lyst til å prøve. Ok, men ikke i alle fall. Ikke akkurat nå. Vi skal ikke prøve akkurat nå. Vi skal prøve det en annen gang. Ja, vi mangler fence her. Jeg tror jeg akkurat ikke hadde nok til det. Så skal vi se. Her har de hogget ned. Her har de satt opp trær. Så derfor tar jeg bare også hogget ned trær her. Og så håper jeg på at det kommer en replant. For det jeg skal lage nå. Jeg skal lage noen gjerder.
siden jeg mangler så mye ting. En ting som jeg har veldig lyst til å gjøre er å samle veldig masse ressurser på stream og sånn. Kanskje det noe som kan være interessant å kjøpe på, jeg vet ikke. Men i alle fall skal vi se nå. Der, sånn. Code blanks. Stick, etter det vi skal ha. Ta det midten sånn her, 1, 2, 1, 2. Sånn, ja, perfekt. Oi. Har de satt opp en felle, dem? Har de seriøst satt opp en felle? Luringene der, altså. Black Farm, eller kanskje det den heter Black Farm, men. Nei, jeg aner ikke, ja. Det er vi for noen luringer, sånn som de har satt opp en felle der. For noen luringer, altså. For noen luringer, der er Quality Muffin og Multiguro, er jo ganske lur, dem. Men så vet du, her har du fått flere settings, da skal vi bare replante. Er det sant? For det er veldig viktig når vi bor sammen, at vi må replante. Ja, det var tatt. Så nå ser du ikke det kluset her nå, det er så å si nesten ferdig, men vi mangler bare det grunne taket, det er fantastiske taket vårt, så er vi egentlig så å si ferdig. Men det som jeg er ganske sikker på, er at vi ikke har nok clay til det her. Så det jeg har også ganske lyst til, det er å gå på Biome Finder, og så finner jeg et biome. Oi, shit, nei, dumme chapter. Og finne mer hardened clay, og sånn, så vi kan sette opp taket på huset. Nå så jeg ikke det her, men ja, shit, nå setter det. Så da, gjenstår for meg å si tusen hjertelig takk for å stå på episoden her. Beklager for en liten kort video, men dere må hjelpe meg med å kommentere hva dere har lyst til å se på at jeg skal på serveren, og så skal jeg prøve å sette opp en stream hvor jeg samler en del ressurser sånn på TSO-en. Så ikke glem å få med dere det. Da må jeg si tusen takk for å se videoen her. Dere får ta oss en tommel opp, dere får ta oss og kommentere, så får dere ta oss og abonner, så får dere ha en riktig god fredag. Gjerne fortell meg hva dere også skal gjøre i helga her. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra. Alt like artig å ta, det er avtroen der.